Du kan ta en buss hvis du er presis, eller en taxibåt på thailandsk vis. Eller går du av sted og klatrer veien din opp og ned. Det er så mange måter du når skolen på. Du kan kanskje bli kjørt, eller bli sykkelsjåfør, eller ta plass i en vogn, som de i India gjør. Eller går du av sted og klatrer veien din opp og ned. Det er så mange måter du når skolen på. Kan bruke flåter, båter, biler, sykler, busser, meier, trykker og greier. Det du syns er vanlig, kan for andre være rart. Om det blir hest og kjerre, tog og fram, vi håper at du kommer fram. Det er så mange måter.